Hei dere, og velkommen tilbake til en ny vlogg. I dag er det tirsdag. Jeg skulle egentlig starte en vlogg der i går. Jeg vet ikke helt hvorfor, men i går så var liksom første dagen hjemme etter Thailand, og ja, jeg følte bare for å starte den i går, sånn som jeg planla i hvert fall. Men som dere kanskje har fått med dere, så gikk ikke turen hjem helt som planlagt. Jeg ble dårlig på flyet og kastet opp i mange, mange timer. Jeg har snakket nok om det, og jeg kjenner at jeg bare er ferdig med det, så jeg vil bare si ja. Derfor ble det ingen avslutning på Thailand-videoen, den siste, og derfor startet jeg ikke vloggen før i dag. Men det skjedde ikke noe spennende i går uansett. I hvert fall ikke når jeg ble dårlig natt til i går. Men nå har jeg nødt til å filme en naked haul, og det er... Jeg må rydde her nå. Den videoen gikk forresten laget på torsdag, så jeg kan linke den her oppe. Men jeg må rydde her, fordi nå er det ting der. Og så skal jeg vise dere der jeg skifter, fordi jeg kan ikke skifte her, for det er så mange som ser inn her. Men se her i gangen da. Jo, bra. Så da må jeg rydde opp det. Og så skal jeg straks komme meg til sentrum for å møte Anne-Marthe. Hun er i Oslo i dag fordi vi har en del møter med en del fine merkevarer som vi veldig, liker veldig godt begge to. Angående 2020 egentlig, og mange av reisene våre og sånne ting. Så det blir veldig spennende. Så nå må jeg rydde opp her, finne hva jeg skal ha på meg, pakke veska og komme meg ned til sentrum. Ok, så dagens antrekk før jeg nå løper for å møte Anne-Marthe. Det ble denne fargerike genseren med denne jakka, begge fra Naked. Jeans fra Lindex, som gjerne egentlig skal være strøket nederst, ser jeg. Veske fra Celine og gamle boots fra Topshop. Jeg er litt usikker på om jeg kanskje burde heller hatt en hvit jakke til. Men samtidig så synes jeg det ble veldig hvitt, og jeg likte egentlig at det... ja... Jeg tror det er bra. Den lyseblå fargen her er liksom noen steder i genseren her, nemlig. Det er bare at den er tøkket her nede. Så jeg føler egentlig at det fungerer ganske greit. Ja, vi kjører det. God morgen. Jeg prøver igjen, ja. Vloggedagen, eller bloggen, startet ikke sånn dritbra i går. Jeg hadde jo egentlig tenkt å vlogge og ta dere med på megadagen. Men vi var i møter hele dagen, jeg og Anne-Marthe. Sånn fra klokka 11:30 til 17:00. Og så dro jeg hjem hit, var ikke hjemme for sånn 18:30, for jeg og Fredrik plukket opp noen ting på veien. Og så handlet vi middag. Spiste middag med Jens og Kristoffer, og ja, jobba litt til. Så det var egentlig ikke så mye mer å vise. Men jeg er nå uten sminke, for jeg skal nemlig på et event med Ole Henriksen nå på morgen på Sørenga Bastuplotte. Det blir veldig gøy. Så jeg skal dit nå. Skal være der om 35 minutter, så jeg må komme ut og gjøre. Og så skal jeg videre på Ski Storsenter, så jeg skal få sminke meg innimellom der. Så ja, dere får bli med meg på dagen min. Håper det blir bedre blogging i dag. Vi satt på det. Ok. Var det kaldt? Jeg må ut en gang til. Ble det ikke bra bildet? Nei. Det er digg. Det orker jeg ikke, skjønner jeg. Vil du ta noe? Skal jeg ta bilder av deg? Du har fått tømme til min. Herregud! Veldig fin badedrakt. Takk. Hvor er den fra? Den er råfin. Dette er en veldig annen temperatur enn det jeg tror jeg. Herregud! Åh, shit! Åh, shit! Videre fra en veldig fin startdagen med Ole Henriksen. Bala til meg, som dere sa. Og nå er jeg på Ski Storsenter for litt jobb, så jeg tenkte at jeg tar dere med på det. Har vi litt å ta dere på? Da er jeg hjemme igjen fra Ski Storsenter, og ja, egentlig en ganske lang dag ute. Klokka er snart 16, tror jeg. Jeg trodde jeg skulle være hjemme mye tidligere, men sånn er det. Ja, jeg startet dagen som dere så med Ole Henriksen, og så var jeg på Ski Storsenter på litt jobb, og så tok jeg da tog til Oslo S, og så T-banen ut her, som jo tar litt tid. Men jeg hentet en pakke på posten i går, som jeg egentlig hadde tenkt å vise dere i går, men det, ja, skjedde jo ikke, som dere vet. Fra Kubus.
med noe deilig lounge set som jeg tenkte jeg kunne vise dere. Jeg gleder meg til den pakka. Jeg trodde at den kom. Det kunne hente den på mandag når jeg ikke var i form, men den var sendt til den gamle adressen, så vi måtte kjøre og hente den. Men da skal jeg vise dere. Stå der da. Her er det et sykt digg lounge set. Altså, se på det her. Det er sånn beige lounge set med strikk der nede og strikkelivet. Jeg tror det er medium. Den er nok potensielt litt, litt stor, men det var det de hadde igjen, tror jeg. Og så genser til. Åh, gjett om jeg skal skifte til det her da. Jeg skal på trening etterpå, men jeg tror litt for jeg skal ta det på meg nå før trening, og så har jeg tatt meg etter treningen. Og så fikk jeg også lov til å plukke meg litt andre ting. Og da var det den her genseren jeg valgte, en sånn blå hølse. En, det var litt grønnere fargen enn jeg trodde den var mye gulere. En, se, jeg sa i en av mine trendvideoer at jeg ikke kom til å bruke neon. Here we go! Men den så litt, ikke så neon ut i fargen på nettsiden, men ingen sier. Og en boksfisk. Utility white pant heter den her. Så kul og ganske høy på livet. Størst er det her. Small, den kan potensielt være litt liten. Ja, vi får se. Nå skal jeg ta skjenge på meg det her lounge-set der. Jeg har fått en annen pakke, kanskje jeg skal ta den først. Den her fra Essie, tror jeg. Wow! Ok, det her er Essie sin nye lansering, som er noe som heter Expressi. Quick Dry Nail Color i, ja, der, i masse forskjellige farger. Jeg tror jeg har fått 1, 3, 6, 7, 8, 9, 12 farger. Wow! Så var det en video inne her, herregud. Jeg har jo negler som jeg fikser hos S&M, så jeg får kanskje prøve å få testet de her noen av de her over da. Fordi fargene der var sykt fine. Og så er det en skjerm der, som jeg kan trykke på play. For en sykt kul pakke. Quick Dry on the Fly Polish. Tørker veldig fort, antar jeg. Nå skal jeg få på en del annet sett her. Altså, det her var ganske digg til setet her. Og jeg er ganske glad for at jeg tok buksa, eller at buksa ble i medium og genseren i small, faktisk. Fordi denne hadde blitt litt stor i medium, og denne kanskje hadde blitt litt trang i small. Så sykt happy. Så sykt komfortabelt. Ah, det her skal jeg bo i fremover. Men nå må jeg sette meg der litt. Jeg lager meg en kaffe og henter meg litt nøtter. Prøver å være litt sunn nå, nyåret. Og skal jeg jobbe litt. Og skal jeg trene etter hvert. Da er jeg klar for å komme på trening med lillebror. Sikkert jeg er klar nå. Først om du rører mobilen. Jeg skal ikke ta dere med på trening, fordi det er litt vanskelig å filme der, rett og slett. Og jeg er ikke noen treningsblogger. Så enten så ses vi etterpå, eller så ses vi i morgen. God morgen, eller god morgen er det ikke lenger, klokka 10:30. Og det er torsdag. Jeg er bare ut døra, for jeg skal på trening med Lancôme, eller en parfymegreie med Lancôme. Og jeg skal ta bilder med Emma, som skal hjelpe meg med foto litt fremover, og jeg skal i et møte. Dagens antrekk, veldig kjapt, før jeg må løpe, er den genseren her, og den buksa her fra Cubus. Så buksa passer, helt supert. Boots fra Naked, og jakke fra Lindex. Og så skal jeg ha den hvite veska fra Naked, som jeg viser i Naked Hall min på torsdagen. Men jeg må egentlig bare komme ut døra. Dårlig tid, som alltid. Faktisk penger også. Nå skal vi til et møte med et veldig spennende merkeprodukt.
Jeg hjemme igjen. Har vært hjemme en times tid, tror jeg. Jeg dro rett og bilder med... Jo, jeg dro i møte, som jeg tror gikk veldig fint. Og så dro jeg rett og bilder med Emma. Men det var så kaldt, og jeg hadde måttet med å tenke på egentlig å ta bilder og skifte. For jeg skiftet ute. Do what you gotta do. Og nå er jeg hjemme. Jeg måtte bare hjemme og få varmen i meg. Og redigere bildene. Det blir så bra, så jeg veldig fornøyd. Og nå... Så kom Fredrik hjem, eller han skulle plukke meg opp, han måtte ha en bukse til i morgen, så jeg måtte være med på det. Så jeg hadde egentlig tatt meg kosedressen, men så måtte jeg skifte tilbake til jeans igjen. Men vi skal ut nå, jeg kan jo ta med kamera, se om det er noe spennende å ta dere med på. Ellers så er det mest spennende denne uka, tror jeg, er i morgen, for da skal jeg til frisøren. Åh, jeg gleder meg. Åh, god morgen, fredag! Tenk at det er fredag igjen. Herregud! Denne uka her startet jo hardt med at jeg ble dårlig på flyet hit, så jeg trodde egentlig aldri jeg skulle overleve denne uka. Føltes ikke sånn i hvert fall. Men nå er det fredag, og jeg har faktisk startet dagen med å trene i dag. Jeg var på treninga 6:15. Veldig fornøyd med det. Nå er klokka 9, og jeg har fått laget meg havregrøt og en kaffe. Og skal sette meg og jobbe litt. Jeg har et møte, telefonmøte om 2 timer. Så jeg skal få gjort masse jobb frem til det, og så skal jeg til frisøren klokka... Så jeg må dra sånn 11:45, tror jeg, for jeg skal helte meg i Årstad. Det tar litt tid herfra. Men ja, derfor så har jeg håret bare i sånn hårbøyl i dag, som dere jo har sett en del ganger før. Men jeg vet fortsatt ikke hva jeg skal gjøre med det håret. Jeg lurer på om jeg skal klippe det litt. Og så må jeg gjøre noe med fargen, for det har ikke vært hos frisøren siden september. Så ja, veldig spennende. Men nå skal jeg få sette meg her. Her, med havregrøten min, og kaffen min, og vannet mitt. Det er nesten tomt, men ja. Og få gjort litt jobb. Ok, da har jeg hatt telefonmøte. Jeg har jobbet et par timer, og jeg har pakket tingene mine. Jeg har også fått med sko, strømpebukse og et annet belte. Og skal komme ut døra nå veldig snart for å dra til frisøren. Jeg gleder meg. Gleder meg helt sykt. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre da. Men ja. La oss bare komme oss ut i sola. Fredag! And I'm home. Og håret mitt er... tilbake. Eller, hva skal man si? Der jeg var i september og oktober. Så fornøyd. Mye lysere og kortere. Og nå er alt like langt. Og føler så mye sunnere. Så digg. Rikke på Nikita Westside. Så flink. Så dere burde gå dit om dere trenger ny frisør. Nå skal jeg faktisk gå til Henriette igjen for å hilse på Henriette. For hun er hjemme fra Australia. Og så tenker jeg egentlig at jeg avslutter denne vloggen her, for nå har jeg vlogget sin tirsdag, så jeg tror den begynner å bli lang nok. Så jeg håper at dere likte videoen. Tusen takk for at du så på. Gi gjerne videoen en tommel opp om du liker den, og så håper jeg ser deg i min neste video. Ha det!